Hi guys, I received a letter guys from the police station, and do you want me to be there today? And guys, I'm scared. And also I have to do a COVID test. Guys, I'm scared. Yeah. COVID. So that's it guys. I'm here at police station cuz let's see. I am here in police station guys. I was invited at police station. So yan guys, welcome back to my channel. This is Pichinary and today's video. Ayan na. Ang OE ko talaga. Ayan. So, my schedule ako today sa aking Norwegian passport. Yay! May dalawang passport na ako ngayon guys. Ay, hindi ko pala. Ayan, so my schedule ako today at 8:20 in the morning. And today is Thursday at bago ako papasok sa school, dadaan muna ako dito sa police station para mag-submit sa aking mga papers to apply passport, Norwegian passport. Yeah! So I was overwhelmed since yesterday and I forgot my appointment today, that my appointment is 8:20 and I thought that I have to be here 8:20. But on the booking schedule ticket, they said that I must be here 10 minutes before my schedule. But as usual, ayan, matagal ako na late na naman ako ng kunting-kunti, mga 2 minutes, no? So that's why nag-read tayo ng ano, ng lips, pero kailangan tayo ng mask. Kailangan tayo ng mask, face mask doon sa loob. So, we need that one. So, ayan na. So, I'm going. Anong tawag doon yung attendant doon? Sabi niya, I just send or delivered my cover letter, the VidTAC. VidTAC, yung confirmation na citizen ako. At saka yung, dinala ko yung ano ko. Ito, yung passport, dinala ko to at binalik niya kasi I am still, pwede ako mag-dual citizen. So, ayan, nag-dual ako. At tinanong niya kung ano ba ang gusto ko. If you want it to be delivered at your home or you want to pick up. Of course, I don't want to travel here. So, to avoid, stay home guys. I decided to be delivered. If you want to know how to apply the passport, please keep on watching. I will upload on how to apply passport, Norwegian passport here in Norway. And this is only for to those who are here in Norway and want to apply. I don't know which way I have to go away. Maybe here. Yes, this is the right spot. Og så har dere denne her. Den åpner, ikke åpne opp ennå før jeg sier dere skal åpne. Testen åpnes opp. Ja, den kan dere åpne. Ja. Ja. Jeg har prøvd, og jeg kan si til dere en din, og at du snur din,
fem ganger og vente fem sekunder, og da kan dere telle til fem. Så dere åpner den sånn. Og her er testpinnen. Sånn. Så ser dere der hvor dere skal holde. Ja, det er liksom merke. Stikker dere den inn i nesen. Det blir det samme. Stikk den inn i nesen. Vet du, du klinger der. Ta den ut. Ta den inn i reagensrøret. Nå bare gjorde jeg det for å... Sånn. Snurre fem ganger. Når dere skal nå ta pinnen litt opp, så er det viktig at dere knyter på reagensrøret. Helt inn til du treffer. Ja. Ta litt opp, og så knekker av den biten her. Du klarer å få den helt inn. Nekker den? Ja, men den her skal ut. Ja. Åja, du tok ikke av den. Nei, men da får du bare la den ligge sånn oppi der. Jeg trenger ikke å lukke. Nei, bare la den ligge oppi sånn. Herregud. Okay. Jeg synes faktisk jeg var tøft nå. Dette er andre gang jeg gjør det. Det går lettere hver gang du testpinnen sin inn i reagensrøret. Ja. Da tar dere helt ut denne her. Pregnancy test. Og husk å helst åpne dere fem dråper. Det er noen sånne dråper, det er kanskje balkene. Det er noen sånne dråper her, og så er det lite hund her. Der skal de fem. Ja. Skal vi begynne nå? Det er som en gravitetstest. Skal vi begynne nå? Ja, nå begynner alle. Nei, ikke det. Hvite, ikke blå. Hva sitter for hvis det kommer? Den er neste. Tre. Den er neste gang. Fyre. Nå. Fem. For det er reagens. Dovid. Stick it gold. Nei, jeg synes det er litt videre nå enn den første. Ja, den andre gangen er litt videre. På tøysdag er jo veldig, veldig ekkelt og skjelva veldig mer. Jeg tror det er snart. Thank you.